Hva musikk har du på deg? Det er rap. Ja. Kun rap. Hvem er som er favoritt av det? Tom Briggs, selvfølgelig. Tom Briggs av vår. Dere er rappere? Ja, vi har rappere, blant annet. Når dere ser meg, tenker dere at jeg kan rappe, eller? Nei, jeg tror ikke du kan, altså. Ok, check it out. Rolling, when I'm back, when old, stay with the game, when you're on the high, love it, or leave it, you better get away, you better hit the blues, start a kid, don't play it, if it was a problem, yo, I saw this, check out the hook where my DJ proposed it. Huh? Yeah, du liker det. Ja, det er bra. Velkommen hit. Takk. Da er vi klar for deres idé. Vi er Tone & Bricks, da, vi er en rappergruppe, og vi har en foredragspakke som handler om å redde liv med vår voldsforebyggende kampanje. Som vi kaller vendepunkt, som dere ser her, vi vil nå de svakeste offrene, nemlig barna. Vi våger å stå frem med egne eksempler, og med egne historier om vold hjemme. Jeg skal rappe et lite stykke av mitt vendepunkt. Ok. Sted der finnes der, Robin. Et lite høl i utkant av Oslo, der jeg trodde vi var trygge hos blod. Tre brødre, en alene mor, og en ny stekar, jævlen het Jarl. Mislykka far som bredde seg på nytt, så han bredde seg med frykt, og vi levde under trykk i mange år. Ikke typen som slår, men typen som får sår til å blø som det var i går. 1996 høst, det var dritfeil, og Jarl klikka og endelig fikk bli seg. Han gikk bare sterk og rasset ved kåken når han passerte rommet vårt. Hva er lysvåken, du skruter ikke under puta, og jeg er klar til å stikke ned. Jeg gikk opp, det var nøtter så jævlig liggende. Basviskene, kle på dere, gå ned, naboen har en påkne. Mamma, hvor skal vi nå? Vi tar taxi til krisesenteret hvis jeg er rå. Fire dater, ett rom i nesten ett år. En hard tid, men jeg var fri. Takk, takk. Vi vet fra statistikk at det er ca. 2000 barn som bor på krisesenteret årlig. Det har ikke vært noe voldsforebyggende tiltak rettet mot barn før. Det har hele tiden vært fokus på kvinnen da, med vold hjemme. Det er første gang dette temaet tas opp i skolesammenheng. Vi snakker av egne erfaringer som gjør at de unge identifiserer seg mye enklere med oss enn med for eksempel lærere og politikere, for vi bruker rap som en uttrykksform. Hva er det dere skal gjøre? Vi har en foredragspakke som vi skal gå rundt på skolen med. Jeg begynner å fortelle min historie om hvordan det var å vokse opp i et hjem, et rushjem. Så er det Hakan sin tur som forteller om sine ungdomsår. Han og mora måtte rømme til et krisesenter, så prøver vi å få i gang en debatt, spørsmålsrunde. Vi informerer om hvor man kan søke hjelp. Si til de unge at det er ikke deres skyld, det er ikke barna sitt ansvar og skyld i det her. Til slutt blir det en minikonsert hvor vi fremfører personlige låter fra albumet vårt. Skal dere leve av det her, eller hvordan ser dere det? Ja, målet er jo å holde så mange foredrag som overhovedet mulig og leve av det. Men hvis dere går på skoler, er det skolene som skal betale? Eller går dere på offentlige myndigheter sånn at de betaler for at dere gjør denne jobben? Vi vil ha gratis foredrag, gratis produkt. Men da må dere finne en måte at noen kan finansiere sånn at dere kan jobbe med dette. Ja, det vil jo bli da gjennom sponsorer. Ja. Men da har vi skjønt ideen. Det må si at dere har jo en veldig sterk historie. Og så synes jeg det er vanvittig bra at dere setter et ansikt på problemet. Ja. For det er som dere er inne på at det er veldig tabubelagt. Dere klarer å få fram et sterkt, bra budskap på et format som ungdommen skjønner, men som en forretningsidé i forhold til å bygge forretning, skape arbeidsplasser. Der handler dere helt på sidelinja. Mm. Det dere har er knallbra. Gi noe med det. Men dessverre så er skaperen feil for dere. Ja. Skjønner du det? Så selv om det nå blir nei fra skaperen, så mener jeg at dette her er et fantastisk produkt som dere har kommet opp med her, altså. Takk for det. Lykke til. Det ble nei, altså. Ja, bare. Men Kvalpanelet sa jo at dette her er jo noe som jeg virkelig synes var sett, men at kanskje skaperen var feil. Ja, det visste vi jo litt sånn fra forhånd, men det var viktig for oss å fortelle om hva vi driver med, og kanskje hadde vi jo en liten sjans, men vi fikk komme ned, som du sier, og vi gjorde bare mer stå på guts. Jeg ønsker dere all lykke videre. Takk for det. Takk. Takk for at dere var med.